Et strålende vårvær. Klart selvfølgelig ikke å dy meg imot. Ta meg en skutertur. Da tok de jo selvfølgelig kamera med meg òg. Det ble med en tur i byen, litt rundt omkring. Turingen selv.
en fantastisk stabilitetskontroll på det her nye kameraet mitt. Legg merke til denne bilen fremfor meg. Det er humpete og det er rolig i filmen. Og det er stabilitetskontrollen som gjør det. Bildet er helt rolig, selv om denne omkjøringsveien på Mjøla og humpete bare popper.